Ja, det var hyggelig å treffe deg, Gunnar. Og god mat var det også. Ja, underbart. Ja. Hva var det for noen ting? Foregål. Ja, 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 hva var jeg? Ja, ja, men godt det var det I alle fall. Ja. Men nå måtte jeg faktisk stikke. Og sier du det? Ja. Kellen får betale. Så hyggelig deg, jeg har haft ingen selv. Men jeg vil gjerne betale for meg selv. Og langt ifra, jeg gjør opp jeg. Hva skulle din fru säga då, hør du? Nej, får vi få noe sin I sted? Jag har bånga allt på en, jag förfäller lei för det, men vi gör ofta det I Norge. Ja, ja, jag förstår, jag ska nog gärna vid. Tack så mycket. Ja, tack ska ni ha, många tack. Ja. Ska vi se. Nei, men, hallo, kellner? Ja, jeg ikke langt unna, vær så god. Nei, men, vi har bare fått litt å spise, og litt å drikke. Og det er tre fulle ark her. Det det med å bli fullt, for ark også akkurat I magen, og du. Så skal vi se her. Jo, da, det stemmer nok det, skjønner. Vi bonger jo inn på elektronisk kassaregister, og det sømmer for seg selv hver gang. Det kommer nok. Trenger de hjelp til det der? Nei, takk. Vi har vært på restaurant før, takk. Og de har det? Ja, da, vi har det, ja. Skal vi se.